Har en å queue på nå. Det er noe sånn lyd i bakgrunnen. Hæ? Nei! Ja, hvem er det som gidder å være med på det? Det er bare... Hell no! Hvorfor i helvete skulle du gidde å dra til... Dra dit når Wargloves er reserved? Ikke sant. Ok, jeg skildrer deg. Begge er usynlige. Så vi burde bare gjemme oss til Magen kommer ut, tipper jeg. Ja, de kommer til å prøve å zappe igjen. Jeg er... Ja, Magen er ute. Der, ja. Stunner Magen. Den er ute av denne. Nå der vil jeg sikkert. Hvis du ikke kan stønne han eller noe. Nei, da får du bare prøve å drepe han. Holy shit! Det var sjukt. Det er combat spec. Det er sånn der som gjør at du hopper mellom folk, og angriper det en gang. Ja, det tok... Jeg tror han crittet på alle eller noe, fordi det dealet jævlig middag vært. Ja, jeg så på livet ditt, bare tjekk, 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 og så døde jeg. Ja. Ja, der så kunne vi heller vært prøvd å være litt sånn konservative om det, og prøvd å hyle oss selv opp igjen. Når det bare var rogue igjen, liksom. Trengte ikke å drive og... Skulle bare dreve meg så fort som mulig. Ja, ok, skal vi gå på... Dekon, da. Ja. Ja, da går vi banen her. Stønn han. Bubbla. Ok, der er Dekon. Nå blir Dekon putchet ut, tror jeg. Ok. Ja, jeg healer deg. Hva faen var det der? Jeg skjønner ikke hva de driver med. Åh, han er offline. Nei, avkommende. Stunner han, ja. Ja, han lever. Sånn. Så det var en god... Et godt bevis på at... Frost DK er bedre enn... Disease DK. Ja. Ja. Ja, ok. Ja, fordi... Ja, jeg merket det. I sted. Ok. Da går vi på druiden, da. Ja. Gå på warriors og hoppe på druiden med en gang han kommer ut. Ja, det er jævlig bra for meg, da.
Det er chill. Jeg tar også og gir deg skjolda, og så løper vi ut. Nei, fuck. Jeg feilet. Sånn, gå på vargen. Jeg får ikke hoppe opp på den andre siden, nei. Jeg ble dissa meg, faktisk. Han er stønnende. Jeg får ikke godt på han. Men warrioren er jævlig low, da. Der du det. Ja, han warrioren pila meg så sykt. Det var min feil. Ikke sant? Sånn som skjer med deg nå. Det var sånn warrior gjorde meg i sted. Sånn her, den bare piler deg, piler deg, piler deg. Det gjorde du også. Monk. Nei, grønn er healing. Japp. Så damage og damage. Begge de kan på en måte bøble, så vi kan bare gå på den første vi får tak i. Liksom. Den første som er nærme oss. Vi går på munkene, han har lite gear i forhold til pallen. Skal vi løpe... Nei, pallen er faktisk PVE. Ja, PVE-en. Ok, skal vi... Jeg tar oss og skiller deg. Og så skal vi ta oss og gå. Ja, gå. Munken! Jeg bopper deg. Jeg vet ikke. Åh, what the fuck? Hæ, nå var det han det. Jeg bare, hva faen skjedde der? Ja. Best arenaen. Ja. Ah, den vinen her begynner å gjøre saker og ting, ass. Ja. Åh. Nei, men jeg er ikke så stress, ok? Jeg vil bare drepe denne hunteren, eller magen. Altså, jeg bare gjør det samme som forrige gang. Det er ingen da. Ja.
Ja. Ja, vi går hunter. Fordi hunters, det er sånn, når de blir pusha jævlig hardt, så klarer de ikke å gjøre noe, fordi du får sånn mindblokk. Ja. Jeg kan ta så stønne mage litt også. Sånn. Men vend litt, så jeg får brukt den her, sånn. Og så, go, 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 go. Ikke magen. Skal bare gå på han. Han boppa. Snart dø, snart dø. Ja, der døde han. Nei, det gjorde du ikke. Jeg får ikke... Å, det er utenfor land of sight. Jeg healer deg, jeg healer deg, jeg healer deg. Å, nei, jeg fikk ikke healet deg. Det der er meg mot han. Å, det reflekta den hammeren. Nice, der er det da. Ja. Ja, det er dritbra. Men det er bedre med Palla enn med Hunter, ass. Ellers så bare er jeg bedre med Palla enn det jeg er med Hunter. Skal vi bare nuke Palla helt til han dør? Ja. Eller jeg vet ikke. Jeg blir aldri silenced. Nei, men han kan jo ikke heale seg da, så det er jo verdt det. Ja. Skal bare kjøre rett på. Ja. Nei, men kanskje ikke. Jeg bare stønner det. Gå på Palla. Ja, Palla. Få brann på han nå. Yes, der er det da. Boom. Healer han nå? Haha. Her gjorde vi, jeg bare drømme og lulla rundt det. Ja. Det er chillet. Nei. Jeg så det han slet med å ta det. Ja. Husk at Palan ikke healet den gangen her da. Men, altså vi burde ha en på hver, tror jeg. Fordi Destro-locken, han kan jo nuke så jævlig. Men han kan bare så spamme Chaos Bolt. Ja, ok. Så går jeg på Palan. Og så caller du hoppe Warlock, eller så caller jeg hoppe Palla. Jeg gir deg skjoldet siden... Eller nei, vi går rett på, så kanskje vi stopper han før han får brukt en greie si.
Hold on, Emblazed. Nei, han bobla. Vi kan hoppe på balla nå. Sende balla. Nei, hyller. Sånn, nå bare står jeg hyller der. Ja, jeg må bare løpe rundt og høre noe og heal meg litt. Nå bare tar vi av gobbepallen, ok? Go, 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 han stod da, han stod da. Ja. Jeg er nesten død, jeg er nesten død. Der døde. Ja, det var bra. De spilte bra, det. Hyland. Hvor mye hylder jeg fra? Ja, ok. Ja. Og du dealer sånn 2,5 eller noe? 3? Oi! Ja, jeg bare løper rundt og prøver å heal så mye som mulig. Jep. Ja. Jep. Jeg tror du må bruke den mounten her. Vi gjør det bedre enn å begge bruker den.
Skal vi se. Ja, jeg gir deg den der buffene. Siden Warrioren kan deale ganske mye damage ganske kjapt. Go, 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 go. Warrioren er nesten død, men hjelper på. Det er veldig dårlig gear. Jep, jeg stønner druiden og fortsetter å nykke han. Nå dør druiden! Der dør druiden. Boom. Det var smooth. Vi må komme oss opp på likt, sånn at teamet vårt har 31-31. Det virker som om ingen er uslåelig for oss nå. Det er ganske digg. Altså, vi møter jo nye komboer i nesten hver fight. Nei, Resto Shaman. Og Fire Mage. Ja. Vi løper opp til høyre og nuker Shaman så fort som mulig. Popper alt. Ok? Du kødder. Ja, jeg stønner Magen, sånn. Jeg ser det seg. Stønner han. Jeg kan stønne meg så jævlig mye an. Nå er jeg stønnet. Og silence. Ja, det var jo helt sjukt. Han mage'en var dritgod. Ja, på en måte da. Da bruker du hele tiden. Jøp. Ja, man ser at han ene får mer... Imagine der gjorde alt rett. Han var helt vild. Laget vårt er ganske smooth rating nå. 13-37. Oh yeah. Ja.
Ja. Ja. Hørte jeg GG fra deg nå? Nei, det hørte sånn ut. Som bakgrunnslyd. Ja, ok. Jeg bare, jeg gjør det sånn da, Ja, vi bare gjør det. Animation. Vi går på Mason. Jeg får bare hilde meg selv litt, jeg. Nå er Mason ute. Nice. Haha, overlød så vidt. Det var nice. Nå er vi på 1353. Oi, de hadde høy rating. Sånn, der skal vi eie. Ja, vi skal bare vise at DK er bedre enn Warriors. Skal vi gå hardcore på Warrioren? Eller Pallan? Nei, vi går hardcore på Pallan. Ja, men Pallan healer masse på Warrioren hvis ikke vi gjør det. Pallan, ja. Ja, det blir bare rett på, liksom. Vent. Sånn, nå kan vi gå. Gå. Vi løper bort her. Jesus Christ! Her. Nei, det var helt sykt. Hvordan var det mulig? Det gikk så fort, det. Roar. Ja, han brukte Dragon's Roar på deg. Nei, du ble charget bare. Jeg skulle gå tilbake og hjelpe deg, tror jeg. Bare. Ja, vi får bare nuke han der Pallan, og så hoppe over på... Eller angripe Pallan, og så hoppe over på Druiden. Hvem av de? Druiden? Ja.
Ja, Fist of Justice i stedet for Hammer of Wrath. Det er sånn talent som gir den 1 sekund lenger. Så vi går, ja, vi bare går på pallene, og så hopper de du inn. Ja, det er Stevie Jobs. Der er han, der er han, bak kassa. Jeg stønner han. Ah, jeg får ikke tatt han igjen. Sånn. Ja, der lå vi. Jeg har drept han, der! Nå er det meg mot pallen. No stress. Ja, jeg tar den da. No stress. Jeg vet det. Boom. Mercilessly dedicated. Begge fint samtidig. Ja, tydeligvis. Oh yeah, mercilessly dedicated. Ja, jeg tenkte på akkurat sammen da. Ja. Husker du om vi vant? Ja, vi vant. Ja, sant det, sant det. Ja, sant det, sant det. Jeg bare, hæ? Fist of Justice? Bare pader om det blir reflektet. Ja. Ok, sånn. Da var det en nykvenn, tror jeg. Han er her, der. Jeg tror han ser, der er han. Jeg er ingen annen som bare gjorde den fighten her. Jeg feilet så vilt. Ja, det der var... Herregud, jeg fikk ikke targetet en dritt. Ja, man kan ikke trykke på dem. Man må trykke på siden. Ja, det var det jeg følte på. Ja. Ja, ikke sant? Ja, jeg vet det. Ja, men denne gangen her skal vi ta det. Men det er sykt altså hvor smooth det går, selv om jeg recorder. Det er sånn, det går helt perfekt liksom, det er ikke noe lag i det hele tatt. Du-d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 u
Okay, nå gir jeg deg skjoldet. Sånn, skal vi gå på... Ok, der, hunteren er der. Ok, da går jeg ut. Han er her, sånn. Der er nice. Bopper deg og healer deg. Du kan cancel boppen, by the way. Jeg ble silenced av sånn at jeg ikke kunne stoppe petsene. Vi drept han. Hvis jeg vinner det her, ass. Fuck, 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 fuck. Dette går ikke bra. Nei, jeg har ingen cooldowns. La meg drepe før den går ut. Han sa det som meg. Fuck, jeg fikk ikke gilla. Åh, til at det var to igjen. Nesten så jeg lagde... Nei, jeg fikk en video som var verdt å vise på YouTube. Faen! Nei, men så der på Majoren, han har ikke så mye å komme med etter at han har bursta. Han hadde god tid til å angripe meg der, mens jeg prøvde å drepe hunteren. Håper vi møter det samme lag igjen, fordi vi klarer å drepe dem. Nei. Åh, Boomkin! Det spørs veldig. Hvis han har mye resilience, så er det vanskelig å drepe han. Liksom hvis han har resilience-backa. Sånn som Swifty, men hvis han ikke er det, så klarer vi å ta han. Uansett så tar jeg og shielder deg. Ja, vi går på pallene da. Sånn, der ble jeg cyclonet. Jeg gidder ikke å gå ut av den. Jeg gjør sånn. Han er bobla, han er bobla. Oi, fuck. Jeg prøver å hylle deg, jeg prøver å hylle deg. Nei, jeg rakk ikke. Ja, der er det. Hila for 340 000.
Ja. Jeg tror det. Okay. Russo. Ja. Okay. Han har bra gear, by the way. Ellers har han litt mye PvE-gear. Jeg er kjipa. Ja, jeg er stønna. Bare gjør alle defensive cooldowns du kan. Kjipa. Ring of Ice-a. Jeg har en mulighet på å ta det. De var ranka 14-45, de. Men du, jeg tror jeg begynner å drukke litt for mye til å drive med arena, ass. Altså, vi kan... Ja. Rated BG. Sånn.